det jeg driver med er jo, selv om jeg hater å innrømme det, grunnleggende sett en form for masochisme. Det er ikke hver dag jeg har lyst til å våkne opp og spise 6-8 egg til frokost, eller legge meg om kvelden så stiv at jeg av og til knapt klarer å bevege meg fra sofaen til senga. Samtidig gir det meg veldig mye mentalt overskudd. Det er en form for mindfulness, hvor det eneste som betyr noe på gymmen er det du presserer der og da, resten av verden forsvinner liksom ut av vinduet. Så da er liksom enorme mengder mat en liten pris å betale. Det jeg ville sagt til noen som vurderer å begynne er get comfortable being uncomfortable. Du kommer til å få dager der det vil gjøre vondt, men det bygger karakter. Den største misforståelsen folk har om strongman er at det kun handler om å bygge fysisk styrke. Det handler minst like mye om å bygge psykisk styrke. Min største rollemodell er 3 ganger verdens sterkeste mann, Tom Stoltman. Han har høyt fungerende autisme som meg, men har vist at man kan få til hva som helst om man bare bestemmer seg for det.